bo i Trondheim og fly radiostyrt motorsag på besøk i Odalen med alt for stort modellfly. Kameraten min fra Trondheim by, han er svai i ryggen for modellfly. Han hører hva du spør om, men han svarer bort i natta. Han ser ut som en karavel som akkurat har tatt ham. Og like sikkert som det går vår, så kommer han på besøk hvert annet år. For det ene året bruker modellfly, det andre må reparere garasjen sin og sånt. Og for en måned siden fikk jeg telefon fra kameraten min på Lamoen. Jeg hørte hva han spurte, men jeg svarte bort i natta. Han mumlet om noen greier som jeg ikke skjønte skvatt av. Har du lada egentlig? Han sa, dit at du har motorsag og selv så har jeg gamle krag og et modellfly bak i bil som kun trengte begge land. Må få nøkkelen. Dagen etter var hagen stille, motorsag og børs i bensin og gin og et modellfly som var det største jeg hadde sett. 300. Det gikk en ripsbusk under vingtippen og minst 5 kilo poteter i cockpiten. Dette går til helvete, sa jeg, og jeg fikk rett. Han sa at fly var en Cherokee. Jeg sa, samme faen bare kjæra de. Det ser ut som en trenger en Rolls-Royce Merlin. Da tok vi motorsaga mi og båda 4 høl inn. Og så surra han fast til Cherokeen, og så monterte den propell og fylte bensin og gav motoren en dram og tok resten selv, og så begynte den å dra i snora. Prrr. Men da skulle du sette det ble liv i røra. Matjorda sto som en skodd rundt øra, og madammen ropte, hei, se hva her du gjør! Ja, hva skal en stakkars si, så jeg smilte og vinka, mens staudene skvatt og jordsmåne vinka, og kona tok fuglen og bikkja og strøyk på dør. Men da letta flymaskin mens den spetta flammer og hosta kinn. Det hørtes som finalekamp på Ullevål stadion. Da sa noen bak meg, jeg har glemt å skru på radioen. Jeg sa, gi noe beng i NRK, se å få ned den flymaskinen nå. Men det trengte visst ikke hjelp til det, for det greier det helt alene. Først flaksa med vinga som kollargoll, og så tok hun en innvendig baklengsroll. Da bytte jeg siderord og høyderord og flassa, og noen strødde i buksa for jeg hørte alt det bassa. Da tok kameraten min kragen sin og tømte magasinet i Cherokeen. Og det som en gang var flymaskinen kom ned som et fangevev. Her går det ikke noe. Må ta imot Ronny. Ronny Dalen. Ja da!